HIV er forstadiet til AIDS og smitte gjennom kroppsvæske. Dette er en sykdom som rammer immunforsvaret. HIV- og AIDS-epidemien startet offisielt i 1981 og er mest utbredt nær ekvator i land som Thailand, Kamerun og Sør-Afrika. Mer enn 650 barn smittes hver dag av HIV, og i 2014 døde 150 000 barn av AIDS. 78% av barna med HIV får ikke medisiner. Internasjonale organisasjoner som jobber med krisen er blant annet Leger uten grenser, DNDi og UNICEF. Det er mange norske organisasjoner, men den norske regjeringen har dessverre trappet ned støtten de gir til kampen mot HIV. Det er ikke så mange som vet om denne krisen, og dette er fordi HIV er en sykdom som ikke angår så mange i den vestlige verden. Derfor virker dette litt fjernt for oss her i nord. Det vi kan gjøre for å bedre denne krisen, er å gi pengestøtte til organisasjoner som jobber med dette. Disse pengene vil da gå til arbeid for å lage bedre medisiner og behandlinger som passer bedre for barn. Det er mulig å bekjempe HIV og få en generasjon som er fri for HIV, men vi behandler raskt. Vi har gått rundt på gata for å spørre folk om de har hørt om krisen, for å bevise at det er en glemt krise. Visste du om denne krisen? Ja, jeg har vel hørt om det på nyhetene på TV. Jeg hadde ikke hørt om den krisen. Nei! Nei, jeg hadde ikke hørt om krisen, men jeg hadde hørt om sykdommen. Jeg har lest om det. Det er jo fryktelige greier, da. Jeg hadde ikke hørt om krisen. Jeg har hørt om sykdommen, men ikke selve krisen. Jeg har ikke hørt om Leger uten grenser. Jeg har ikke hørt listen om de glemte krisene. Nei, jeg hadde ikke hørt om sykdommen. Jeg har hørt om lista, men ikke om krisen. Nei, jeg hadde hørt om krisen. Nei, jeg har ikke hørt om krisen. Ja. Nei, jeg hørte om det. Nei, det har jeg ikke. De fleste visste ikke om krisen, og dette er noe vi har lyst til å gjøre noe med.